ranar i de bunda. Se på den lille knøtten som her inne. Det var ikke store tingen. Og der for eksempel. For her det jo noen som, her det jo en som driver og får bein og greier. Ja. Han har fått bein, han har skikkelig bein. Ja, det masse knøtt. Tydeligvis veldig. For den her også jo... Det ser ikke ut som en rumpetalling. Det ser ut som en, jeg vet ikke hva. Jeg skal ikke si det, men... Det så mer ut som et eller annet som råtnet på rot. Ja. Mens han her har jo skikkelig fin, han har skikkelig hale og skikkelig flotte bein. Ja. Han har stanset litt i... Den der så mer ut som fiskinger. Ja, enn så lenge så gjør det det. Men tenk så fint det skal bli. Ja, ikke sant? Han har skikkelig bein. Men hvor det noen foreldre og spor her? Det vel dårlig med det. Neida, her sporer jeg foreldre som sitter og puster. Hvor sitter det foreldre? Innunder puster de. Der de. Der de der. 3 stykker? Eller det bare en kamp på en stein, den borterste der? Borterste kanskje kanten på en stein. Den i hvert fall 2. Minst 2. Jeg skal gjerne likt å sette den der stinkpadden, altså. Ja, man begynner å lure på hva det for noe egentlig. Ja. Men